Skulle ut Stavern Folkehøyskole. Vi fikk en liten stemningsrapport derfra nå, men følg med så skal vi få et enda større innblikk i deres hverdag. Vi er tilbake igjen i studio, og med meg her så har jeg to elever fra Stavern Folkehøgskole. Hallo! Hei! Hei! Hvordan er stemningen på Stavern? Den er veldig bra, men vi kjenner jo fort at det blir nærmest til slutten. Det er det eneste. Vi er litt allergisk mot å glippe noe nå. Ja, den skjønner jeg. Dere sitter sikkert og kribler etter å fortsette med de siste folkehøgskoleaktivitetene deres. Men jeg lurte litt på, hva linjer er det dere tilbyr ved Stavern Folkehøgskole? Vi så jo litt forskjellig i videoen her. Vi har blant annet H2O, golf, kickboxing, puls, som er en idrettslinje, og turn, artistutvikling, bandvokal og studio, og så har vi blålys 112 og blålys 113, og så har vi også botrening, som er ny i år. Og ja, vi har veldig mange forskjellige blander da, som gjør at det blir en veldig ja, fin skole. Det høres ut som en veldig spennende linjetilbud. Kan jeg spørre, hvilke linjer er det dere går på? Jeg går på H2O, som er en sånn friluftslinje med fokus på vannsport. Ja. Og jeg går turning. Hvis dere skulle trukket frem et høydepunkt fra deres år på Stavern, hva ville dere trukket frem da? Ja. Det må være dagen i går. Den bestod av at vi var først på kino med flere av linjene, og så dro vi deretter og kjørte ribb i Kragerø, og vi pendelhoppet, og til slutt så var vi i bastu, sånn flytende bastu, og det var helt magisk egentlig. Det var så fint. Ja. Er det ditt høydepunkt også, Sigurd? Ja, så absolutt. Det var helt fantastisk. Mest innomstrykket dagen vår. Ja, så bra.
Jeg hører at dere veldig fornøyde med å ha gått på Stavern, men jeg lurer litt på hvordan dere endte opp med å velge akkurat Stavern Folkehøyskole? Ja, der vi litt motsatt egentlig, for at jeg hadde tre kriterier for å velge folkehøyskole. Det første var at det må være en linje jeg har lyst til å gå. Det skal være så langt unna hjembyen som mulig. Og det skal være helst et assortert utvalg, at det ikke kun er en idrettsskole, men at det er masse forskjellige linjer, sånn at jeg får et masse forskjellige folk. Og jeg var litt mer sånn at jeg ville ha litt hjemme, fordi jeg er litt mer hjemmegjørende. Ja. Så da var det litt, ja. Men dere begge to føler at dere har truffet blink? Ja. Ja, absolutt. Så bra. Ja, for jeg lurer litt på, vi har jo sett litt forskjellige linjer, og det var jo sånn som vi snakket om at det er jo veldig masse forskjellig her. Er det like masse forskjellig når det kommer til valgfag? Nei, du, det er enda mer forskjellig. Enda mer? Det er masse å velge mellom. For vi har to forskjellige typer valgfag. Det er Excel-valgfagene, som i 4 timer så har vi de mindre valgfagene. Og på de små valgfagene så har vi discgolf, vi har friluftsliv, vi har hobbyhjørne, vi har sånn hvem er jeg, som er sånn personlighetsfag. Vi har mulighet til å ta jegerprøven, vi har klatring, knivlaging, bilfoto, teatersport. Og på de litt større valgfagene så er det hovedpoenget med dem er at man skal kunne få en innblikk i en annen linje. Så vi har 1-3 XL, så man får liksom en sånn miniversjon av den. Vi har akrobatikk XL, vi har DIY, der du lærer å bli mer handy, vi har golf XL, H2O XL, vi har kunst og håndverk, og så har vi vel den mest spicy, er vel rampelys, der det er fokus på musikaler og dansopptredene. Så det er masse forskjellig. Virkelig masse forskjellig. Så her kan man også gå på en linje, i tillegg til å få en smakebit av de andre linjene. Og virkelig skreddes i sitt eget år. Ja, så absolutt. Utrolig. Så gøy. Virkelig. Men hva vil dere si er det beste med å gå på Stavern? For min del så tror jeg det må være beliggenheten. Det at det er så nært skogen og så nært havet, men i tillegg så er det så nært både Stavern som er en fin liten by, og Larvik som er 10 minutter unna. Sånn at det hjelper veldig. Det med å liksom sette rammene for et veldig innholdsrikt år. Jeg skjønner. Og hvis dere skulle pitche Stavern til en elev som vurderer å gå på folkehøyskole, hva ville dere sagt til den eleven da? Søk! Du kommer til å angre. Det er jo en kjempefin sommerby. Det er jo det som er. Og det er derfor vi bør velge akkurat Stavern? Ja, ja, ja. Altså, det er tilbudet, det er byen, og det er folkene. Det er jo alt det der. Det blir en veldig god pakkedil. Hva er topp 3 med akkurat Stavern? Det må være... Altså, egentlig så har ikke jeg skjønt at de andre folkehøyskolene kan ha det så bra som oss. Så jeg liksom... Det er faktisk... Det er veldig sånn... Det er lærerne og bare folka som er her. Så det er det sosiale. Det er alle tilbudene vi har. Og det må være beliggende. Jeg tror det er vi prøver å komme frem til. Ja. En god blanding av de tre. Rett og slett. Ja. Men det høres helt knall ut. Nå begynner tida å gå, så jeg må bare si tusen takk for at dere tok turen hit til studio. Vi får håpe på veldig mange tatt turen til Stavern til høsten. Det håper vi, ja. Vi skal stippe. Ja, dere skal vi stippe. Ja, ja. Så knall! Da må jo alle som ser på vite det at det her er det som møter dere på Stavern til høsten. Men tusen takk for at dere tok turen. Dere får ha en fortsatt fin dag. Takk, i like måte. Og da ser vi også kontaktinformasjon til Stavern Folkehøyskole på skjermen. Så de kan dere ta kontakt på Facebook, Instagram, mail eller hjemmeside.